Da må vi få ro i salen. Ja. Vi bare går i gang. Jeg skal vente til alle er på plass, eller bare går det da? Ja. Takk, ordfører og kommunestyre. Jeg skal gå relativt kort gjennom noen av de sentrale vurderingene fra rapporten, der vi har gått gjennom prosessen knyttet til sluttavtale for tidligere rådmann på oppdrag fra kontrollutvalget. Først helt raskt litt om bakgrunn og vårt mandat og gjennomføringen. Formålet har vært å kartlegge alle sentrale handlinger, kommunikasjon med videre i den prosessen som ble gjennomført. Og så skal vi vurdere om det sier ved prosessen som burde ha blitt håndtert annerledes. Vi ble da også knytt til dette mandatet, bedt om å gi en kronologisk fremstilling av saker og prosessen. Så er det, vi har jobbet ut fra 9 konkrete problemstillinger. Jeg går ikke gjennom de nå, men her er de liksom stikkordsmessig oppsummert på siden der. Så er det en viktig avgrensing for prosjektet, der vårt mandat var ikke å vurdere om det reelt sett forelå grunnlag for oppsigelse eller avskill av tidligere rådmann. Så det er en viktig presisering i forhold til vårt mandat. Når det gjelder gjennomføringen av oppdraget, så har vi gått gjennom dokumentasjon som vi har fått fra kommunen. Noe ble oversendt fra kontrollutvalget. Vi har også gått gjennom en del tidligere politiske saker og også medieoppslag, som dere kan se av litteraturlista i rapporten. Det er gjennomført en god del intervju. 17 intervju ble det vel totalt. Alle intervjureferat er verifisert, og det er også gjennomført en kontradiksjonsprosess ved at personer som er omtalt i rapporten har fått spesifikke utdrag av rapporten til gjennomlesing og kontradiksjon. Så vil jeg gå gjennom noen av hovedpunktene i vurderingen, noenlunde etter de problemstillingene vi har. Slår det litt sammen for å ikke bruke for lang tid. Så det blir relativt komprimert, for å si det sånn, en lang rapport. Først skal jeg si litt om avtaler, vedtak og tidligere praksis. Og det som vi ser når det gjelder det, er at det ikke har kommet fram noen informasjon om hverken avtaler som tidligere har vært inngått, vedtak som er fattet tidligere, eller tidligere praksis i kommunen, som har lagt tydelige føringer for kommunens håndtering av saker knyttet overtakelse av stiftelsen sitt lån. Altså dette med at man skulle gjøre en avtale om å overta lånet. Det har ikke vært noen føringer fra tidligere som har sagt at dette er det vi skal gjøre. Det har da med andre ord ikke vært hverken tydelige politiske føringer når det gjelder løsninger som innebærer at kommunen skulle overta stiftelsen sitt lån. Vi kan heller ikke se at hverken tidligere vedtak knytt til stiftning av Folgefondsenteret eller tidligere saker der kommunen har inngått lignende avtaler kan legges til grunn som prinsipielle avklaringer knytt til inngåelsen av den aktuelle avtalen med stiftelsen. Når det gjelder fullmakten, så har vi delt det inn i 2 temaer. For det første, ordfører sine fullmakter i personalsaker. Der kan ikke vi se at ordfører på noe vis handler i strid med delegeringsreglementet til kommunen når han oppretter personalsak mot rådmann. Og det baserer vi på at i delegeringsreglementet til kommunen så er det fastsatt at det er ordfører som skal ivareta arbeidsgiveransvaret overfor rådmann. Ordfører skal i samråd med 2 medlemmer av formannskapet gjennomføre medarbeidersamtale med rådmann. Men utover det så foreligger det ikke konkrete føringer for hvordan ordfører skal håndtere dette arbeidsgiveransvaret som ordfører har i henhold til delegeringsreglementet. Når det gjelder administrasjon sine fullmakter i finanssaker,
så kan vi ikke se at det foreligger skriftlige fullmakter som gir økonomisjef anledning til å signere den aktuelle avtalen med stiftelsen uten forutgående politisk behandling av saken. Når det gjelder generelt fullmakter i finanssaker, så indikerer den gjennomgangen vi har gjort at det over tid har vært et manglende samsvar mellom formelt fastsatte fullmakter på dette området i kommunen og praktiseringen av disse fullmaktene i kommunen. Og her peker vi i rapporten på et behov for å gjøre noen grep. Vi mener det er viktig at kommunen gjennomgår og oppdaterer fullmaktskravene, det er sitt lokale regelverk knytt til finanssaker, og sikre at det er samsvar mellom praksis og fastsatte fullmakter. Når det gjelder arbeidsgiver sin håndtering av saker, som var et av de områdene vi skulle se på, så peker vi i rapporten på at det ikke kan utelukkes at saken knytt til rådmanns sitt ansettelsesforhold kunne ha fått et annet utfall dersom arbeidsgiver hadde gjort ytterligere undersøkelser før og etter opprettelse av personalsak. Det første punktet vi peker på her er et upresist faktagrunnlag knytt til opprettelse av personalsak. I innkallingen til drøftingsmøte så viser vi til flere feil i opplyst faktagrunnlag når det gjelder begrunnelsen for at arbeidsgiver vurderer å avslutte ansettelsesforholdet med rådmann. Vi peker i rapporten på at det er viktig at faktagrunnlaget som blir benyttet som grunnlag for å vurdere å si opp en så sentral leder må være korrekt. Vi mener da også at arbeidsgiver burde ha brukt mer tid og foretatt ytterligere undersøkelser før avgjørelsen ble tatt om å opprette personalsak. Når det gjelder rådmannen sin kjennskap til avtalen som forelå, som jo er et sentralt punkt her, så peker ordfører på at rådmannen var kjent med innholdet i avtalen med stiftelsen, og at rådmannen dermed snakket usant. Han sa at han ikke var kjent med avtalen. Vi kan likevel, basert på alle de undersøkelsene vi har gjort, både gjennomgang av dokumentasjon og intervju, ikke si at det foreligger dokumentasjon, eller at det kan aktivt bekreftes at rådmannen var kjent med innholdet i avtalen. Sånn at vi finner ikke dokumentasjon som bekrefter denne posten. Når det gjelder saksfremlegget til saken i formannskapet 3. mai om overtakelsen av lånet, så var dette etter våres vurdering mangelfullt. Likevel så stiller vi spørsmål ved at brudd på plikten til forsvarlig saksutgreiing i dette konkrete tilfellet, denne konkrete saken, er lagt frem som en del av grunnlaget for at kommunen vurderer å gi rådmann avskill eller si han opp. Når det gjelder etterprøving av prosessen, så var det konkret problemstilling som dreide seg om grunnlaget for rådene fra advokatene og dialogen og bestillingen rettet til advokatene. Det vi ser der er at det ikke er mulig å etterprøve hvilken dokumentasjon ordfører la til grunn ved opprettelse av personalsak 3. mai. Og det foreligger ikke dokumentasjon på hvilken informasjon advokatene som var involvert har lagt til grunn for de rådene de ga. Og vi mener at det burde foreligge dokumentasjon på hvilken informasjon advokatene har lagt til grunn og hvilken bestilling de har mottatt fra arbeidsgiver ved ordfører i dette tilfellet. Dette grunngir vi det at det burde foreligge dokumentasjon på med generelle krav til gjennomsiktighet og mulighet til å etterprøve sentrale prosesser i kommunen. Når det gjelder andre moment knytt til håndtering av denne saken, så registrerer vi at ordfører omtalte forhold knytt til personalsaker i lokalpressa kort tid etter at personalsaken ble opprettet. Og da registrerer vi også at det ble presentert uriktige opplysninger. Og de feilaktige opplysningene er særlig uheldige når formannskapet som skal bli bedt om å bidra i å avgjøre videre fremgangsmåte i saken, i stor grad frem til de
til slutt fikk dokumentasjon i saken, måtte basere sin sakskunnskap på omtale fra media. Vi stiller også spørsmål ved at ordfører på vegne av arbeidsgiver i denne saken benytta en advokat, kommuneadvokat, som flere oppfatter en person om ordfører omgås privat. Vi mener at dette kan oppfattes som uryddig. Vi sier ikke at rådene fra advokaten var påvirket på noe vis av denne relasjonen, men vi påpeker at det kan oppfattes uryddig, noe også flere av de som vi har intervjuet peker på. Og da handler det til syvende og sist om offentlighetens tillit til kommunen og tillit til de avgjørelsene som blir tatt i kommunen og vurderingen som blir gjort. Når det gjelder informasjon til og involvering av formannskapet i prosessen, så tar ikke vi stilling til i hvilken grad formannskapet burde eller ikke burde ha blitt involvert i personalsaken, eller på hvilket tidspunkt. Likevel, når formannskapet ble involvert og bedt om å ta stilling til veien videre i personalsaken, så viser undersøkelsen etter vår vurdering at det er mangler knytt til det informasjonsgrunnlaget formannskapet hadde tilgang til. Når det gjelder informasjon til formannskapet 3. mai, så stiller vi spørsmål ved om den informasjon som ble gitt var tilfredsstillende. Sånn saken er opplyst overfor oss, så er det usikkert på grunn av ulike opplysninger vi får, om formannskapet fikk tydelig informasjon om at rådmann sitt utsagn om at han ville si opp sin stilling var en respons på innkallingen til drøftingsmøtet og det som gikk fram av denne innkallingen. Når det gjelder tilgang til dokument i saken, så stiller vi spørsmål ved at formannskapet ikke fikk innsyn i dokument i saken før etter drøftingsmøtet 9. mai. Formannskapsmedlemmer etterspurte dokumentasjon, skriftlig dokumentasjon fra ordfører i dagene før drøftingsmøtet, og vi stiller spørsmål ved at aktuelle dokument ikke ble utlevert. Etter det vi har fått opplyst, så synes det ikke å ha vært formelt grunnlag for å unnta dokumentene fra offentliggjøring, og de ble senere også utlevert til media etter innsynsbegjæring. Vi mener denne praksisen ved å ikke legge fram dokument som heller ikke er formelt unntatt fra offentlighet ved bruk av en hjemmel, da mener vi denne praksisen strider mot formålet med offentlighetsloven. Og igjen dreier det seg om mulighet til etterprøvbarhet og gjennomsiktighet i offentlig forvaltning. Når det gjelder utfallet i saken, så var det etter vår vurdering, basert på den informasjonen vi har fått, i stor grad avgjort allerede når formannskapet 9. mai for første gang fikk innsyn i dokumentasjon i personalsaken. Videre på innsyn, tilgjengelighet og konfidensialitet, så skal jeg først si noen ord om rådmannens rett til innsyn og uttale. Vi mener at det kan stille spørsmål ved om daværende rådmann sin rett til innsyn og uttale i personalsaker har blitt tilstrekkelig ivaretatt. Når det gjelder opplyst dokumentasjon i saken overfor rådmann, så ble det i innkalling til drøftingsmøte benyttet en formulering som etter vår vurdering ikke gir et riktig bilde av hva som er å regne som sentral dokumentasjon i saken. Der går det fram at aktuell dokumentasjon i saken er saksfremlegget til formannskapet, men vi mener at det er flere andre dokument som senere har blitt trukket fram, som på det tidspunktet allerede burde ha blitt vist til som aktuell dokumentasjon. Og basert på det så mener vi heller ikke at det er dokumentert at daværende rådmanns rett til å uttale seg om alt som kommer fram eller som har blitt anført i saken har blitt ivaretatt. Vi mener også når det gjelder tilgjengelighet og konfidensialitet knytt opp mot det temaet, så mener vi at det er kritikkverdig at dokumentasjon i saken ikke ble lagt ved sakspapirene til kommunestyret 24. mai, når sluttavtalen var lagt frem for godkjenning. Aktuell dokumentasjon i saken var i tidsrommet 15. til 18. mai oversendt til lokalpresse etter innsynsforespørsel. Dokumentene ble likevel ikke lagt ved innkallingen til kommunestyremøtet 24. mai,
De blir delt ut i møter og til dels på forespørsel fra medlemmer. Og vi peker i rapporten på at dokument som knytt til saker i folkevalgte organ skal være tilgjengelige for allmennheten dersom de ikke unntatt fra offentlighet. Nå det ikke et absolutt krav om at alle sakspapir alltid skal legges ved innkallinger til møter. Det anledning til å dele ut sakspapir i møter, men vi ser ikke at det var noen grunn her til å ikke sende de ut med innkalling, i og med at de allerede var levert ut til lokalpressen. Og det ville gitt kommunestyret en bedre innsyn i saken, og bedre mulighet til å forberede seg. Når det gjelder håndtering av politiske møter, så mener vi at lovkrav, og da det kommuneloven vi viser til, knytt til håndtering av politiske møter, i flere tilfeller ikke ivaretatt. For det første så kommenterer vi møtet i formannskapet 3. mai, og der ble formannskapet bedt om å møte en halvtime før det ordinære møtet for en orientering. Vi mener likevel at det ikke er åpenbart at denne samlingen, som vi kaller det her, kommer inn under de unntakene som definert for hva som kan unntas fra reglene om møter i politiske organ. Vi har fått opplyst at formannskapet her ga sin tilslutning til at ordfører kunne gå videre med saken, og dermed peker vi i rapporten på at det grunn til å stille spørsmål ved om dette var en ren orientering der det kun var enveiskommunikasjon. Så lenge formannskapet bidrar til å legge føringer for den videre håndteringen av en sak som det skal tas avgjørelse i på et senere tidspunkt, så det å regne som et møte i et politisk organ. Og dersom denne samlingen da å regne som et møte i et politisk organ, så gjelder også alle formelle krav om blant annet innkalling og møtebok. Neste møte var et ekstraordinært møte i formannskapet 9. mai. Der det innkalling, det vist til lukking av møter og hjemmel for dette. Det foreligger også en møtebok eller protokoll, men vi mener at det burde gått fram av protokollen hvilket dokument som ble delt ut i møtet, for her ble det delt ut en del skriftlige dokument i møtet. Det at dette fremgår etter vår vurdering viktig informasjon for å ivareta allmennheten sin rett til innsyn. Og disse dokumentene var heller ikke, etter det vi har blitt gjort kjent med, formelt unntatt fra offentlighet ved bruk av en hjemmel for unntak. Videre så var det et formannskapsmøte 14. mai. Der har vi fått opplyst at det var et utvidet formannskap, der også gruppeledere som ikke sitter i formannskapet ble kalt inn. Her foreligger det ikke noen møtebok fra møtet, og det dermed ikke dokumentert, hverken om og eventuelt med hvilken hjemmel møtet ble lukket, hvem som var til stede, altså om det var flere enn de ordinære formannskapsmedlemmene for eksempel, om det var vara til stede. Og vi peker i rapporten på at manglende møtebok et brudd på kommuneloven paragraf 30. Igjen så prinsippene om gjennomsiktighet og allmennheten sin rett til innsyn sentrale, og de her ikke ivaretatt. Så har vi kommunestyremøte 24. mai, der vi, som jeg allerede har kommentert, der viser vi i rapporten til at vi mener at saksdokumentene som allerede var gitt innsyn i til media, burde blitt lagt ved saken ved utsendelse av sakspapir. Vi registrerer også at oversikten over dokument som ble delt ut i møtet synes å være ufullstendig. Til slutt, vurdering av alternative løsninger og kostnader. Vi merker oss at arbeidsgiver i forbindelse med personalsaken ikke foretok noen systematisk vurdering av alternative løsninger til en sluttavtale med rådmann. Og det er ikke gjort formelle vurderinger av økonomiske konsekvenser av ulike alternativ i prosessen. Så merker vi oss at kommuneadvokaten og KS-advokaten som var engasjert ga formannskapet ulike råd i møte 9. mai når det gjaldt om kommunen burde foreta ytterligere undersøkelser i personalsaker eller ikke. Og i intervju så det flere av formannskapsmedlemmene som viser til at deres utgangspunkt her, når man gikk inn for å gå i sluttforhandlinger med rådmann, var å få en rask avslutning på personalsaker, og at de derfor slutta seg til
detta rådet. Det var de punkterna jag hade tänkt att gå igenom. Tack ska du ha. Jag räknar med att du blir tillgänglig där som det skulle vara spörsmål direkt till dig. Och vi ger ordet fritt. Göte Lund, SF, varsågod.